direkte fra påska 2012. Det er skikkelig syvsover. Nei, men hva er rapporten på fiskehelle? Hold på å se. Nei, ikke den store enda. Henning! Hvor er fisken? Henning! Hva er det som skjer her nå? Hva er det som skjer her borte? Ok. Da går jeg tilbake. Jeg bærer med meg. Og vi har spørsmål. Kom igjen, kjønner. Få se smidt.